prøvde jeg et nytt jorde, og det, det ga utslag. Nå kom det faktisk to rever løpende på Trøndemusa. Litt kult. Nå har man jo fått en liten, en lite innblikk på hva som går her til jakta starter. Og reven her kommer jo vanvittig nærme. Asj, det gjør jo bare ventetida mye lenger, vet du. Jeg piner jo egentlig bare meg selv. Men det får gå. Dette var vanvittig moro. Nå gleder jeg meg til jaktstart.